Jeg filmer video. Ja, skal jeg hjelpe deg med noe? Neida, jeg bare forteller at vi skal flytte fra hverandre. Endelig. Endelig. Leilighetsprosessen her, for et mas det har vært. Vi har fått leilighet. Så nå er vi veldig, sånn, veldig nærme på å faktisk signere på den leiligheten. Ok, nå skal jeg prøve et sånt TikTok-hack. Det ser ut som en mugg. Hva synes du om at vi ikke skal bo sammen? Vi driver og vasker nå, og det er trist. Det er trist. Ja. Ganske tynt her nå. Altså, den leilighetsprosessen her, for et mas det har vært. I dag så er det onsdag 15. juni, og vi skal egentlig være ute av den leiligheten her 1. juli. 1. april sa vi opp, og jeg og Mathilde har jo vært på ganske mange visninger. Og vi har liksom aldri vært fornøyd når vi har kommet til å ha vært mye mindre enn vi har sett på oss, og ting har ikke vært helt sånn, ja. Altså, den forespørselen etter leiligheter for tiden, den er så enorm, og jeg trodde vi hadde så god tid når vi liksom sa opp 1. april, så tenkte jeg, vi har leilighet innen 1. juni. Jeg har jo flyttet en del, og jeg har liksom alltid fått leilighet sånn etter bare et par uker, og det har vært sykt mange leiligheter ute, og det har vært veldig enkelt å få tak i leilighet. Men nå, altså, det er sånn, hver leilighet jeg har vært på, så har det vært sånn 40 stykker der, og det står på Finn at det er mellom 100 og 200 interesserte i leiligheten, sånn, det er klin umulig. Så i stad, med godkjennelse fra både Mathilde og Markus, så måtte jeg sende en melding eller en mail til han som, eller meglerfirmaet vi leier fra nå. Bare, kan vi kanskje få en utsettelse til 1. august? Fordi at det er så enorm etterspørsel av leiligheter at vi blir helt borte i den flokken av alle mennesker. Men vi var i kontakt med et meglerfirma i starten av mai, som hadde en leilighet som vi hadde veldig lyst på, som vi aldri hørte noe mer fra etter han sa at han skulle fikse visning. Så sendte jeg en ny mail i dag, og da sa han at beklager sent svar, men en leietager som bor i den leiligheten er syk, så det er vanskelig å anholde visninger. Så vi bare rett og slett sendte en mail, bare for å se hva han sier, om vi eventuelt kan ta leiligheten uten visning. Så får vi se da. Altså, det som er så irriterende, jeg forstår de som gjør det. Si en leilighet blir lagt ut for 18 000 da. Og så ser man at leiligheten har fått mange tilbakemeldinger, fordi at mange har gjort den som favoritt, så man ser at det er sånn 150 stykker som er interesserte. Så hører du ingenting fra megleren når du har sendt interesseskjema og alt sånt der. Og tre dager senere så er den 2000 kroner dyrere. Så det er sånn om å gjøre å presse ut mest mulig penger fra stakkars unge mennesker som bare vil ha et sted å bo, og det er grusomt altså. Og Mathilde har jo reist til Spania på ferie, unner jo henne det. Så jeg blir jo her da, og må ta liksom visninger og mailer og... Vi har fått leilighet. Jeg synes at leiligheten er veldig fin. Mathilde synes også at leiligheten er veldig fin. Det eneste problemet er at soverommene er knøttsmå. Og med det så må jeg kvitte meg med noen av møblene mine, og det er veldig kjipt. Jeg må selge senga mi, og det er veldig vemodig for meg, fordi den senga her er livet mitt. I love that freaking bed. Fordi at den blir, altså, jeg tror den har plass på rommet. Det er bare at da kommer den til å ta opp halvrommet mitt. Men beliggenheten av leiligheten er veldig fin, så det trekker jo veldig opp. Altså, vi har fått kontrakt og sånn. Vi har ikke signert den da, for at det er et eller annet i meg som bare ikke klarer å bestemme seg, for at når jeg først har signert, da er leiligheten vår. Og det er så typisk at man signerer, og så to dager etterpå så kommer det opp noe som er bedre. Men jeg har kanskje godt av å bare ikke ha så mye ting. Jeg vet ikke. Og det er det som er så dumt, er at ja, så signerer vi, og så kommer vi dit, og så er det ikke plass. Og så er vi bundet. Vi kan ikke, altså, skjønner du? Det er så ambivalent for meg. Altså, jeg elsker jo denne leiligheten. Det er jo mye her som jeg synes er drit av, men det er mye jeg elsker med denne leiligheten her. Og beliggenheten. Vi bor jo liksom midt i bokstaven. Vi har H&M, vi har Normal, vi har Clas Ohlson, vi har, altså, everything innen 5 minutter, liksom.
to minutter. Og så kommer vi jo til en veldig mye mindre leilighet, som dyrere. Men det jo litt sånn det da. Det har blitt helt ekstremt dyrt med leiligheter i Oslo. Men det jo bare sånn det da. Vi har jo egentlig fått innflytningsdato den 7. juli. Men vi har jo ikke fått vite om vi kan bo her til 7. juli en gang. Oh my god. Så da jeg snakket med psykiateren min i dag om alle disse tankene. Han bare, ok, men hva om du starter med ett og ett problem? Jeg bare, men det går ikke. Jeg føler at jeg ikke klarer å begynne å pakke og strukturere og planlegge. Planlegge synes jeg vanskelig uansett. Det eneste vi har planlagt er at vi skal begynne å ta kjøkkenet når Mathilde kommer tilbake. Ok, så nå har jeg vasket alle benkeoverflater bortover her og skrubba. Jeg tok nettopp min første ADHD-medisin, så jeg vet ikke om det det. Jeg vet ikke om det derfor. Vi fikk mail fra han, eventuelle huseieren på den andre leiligheten som vi skal flytte til. Fordi at jeg og Mathilde, vi var litt usikre med tanke på at rommene var 7-8 kvadratmeter. Sånn at vi var så usikre på om sengene liksom kunne stå på tvers. Så han har jo gravd de gamle papirer, og han har bedt om planløsning-tegninger fra de som har bygd blokka, liksom. Men så spurte han også han som faktisk bor der. Så han målte opp og sa at det var litt over 2 meter i bredden. Så da er det sånn, da får man faktisk plass til en seng. Så nå er vi veldig sånn, veldig nærme på å faktisk signere på den leiligheten. Og da blir det innflytt 7. juli. Så det er jo rart å tenke på. Men det gjør jo ingenting at jeg begynner å liksom skrubbe kjøkkenet nå. For da blir det mindre å gjøre når vi faktisk skal flytte ut. Ok, nå skal jeg prøve et sånt TikTok-hack. Og det er å ha kokende vann oppi en sånn her med en sånn oppvaskmaskintablett. Fordi jeg skal vaske overmadrassen. For jeg skal selge senga mi, dessverre. Ok, så jeg prøver først med svampen. Sånn som her for eksempel da. Her er det en liten flekk. Funker ikke, så blir vaskemaskinen. Ok, tidenes mest impulsiv gjøring. Eller, greia er det at det som var problemet når vi flyttet hit, var at vi ville ha et litt moderne hjem. Så vi spraylakerte dette bordet her. Det er den dummeste avgjørelsen jeg har gjort. Og det bordet her er liksom, det er dratt over nå. Men det er sånn, mange av de flekkene her liksom sitter i bordet fra under lakken, altså skjønner du hva jeg mener, og det flasser av med en gang, og ikke sant, det ser jo helt jævlig, det ser som mugg. Det jeg og Mathilde har bestemt oss for, er at vi bare pusser ned bordet, og så kjøper vi bare noe sånn beis. Jeg har jo ikke gjort dette her siden jeg gikk på sleden på barneskolen, liksom. Ok, vi prøver med den gråde i stedet. Faen, det går jo ikke. Altså, det blir bare masse riper. Det kommer aldri til å bli fint. Så her da, jeg bare ødelegger bordet enda mer. Faen. Hvordan skal jeg liksom få til dette her på hele bordet? Ok, vi prøver med litt varmt vann og såp og sånn. Så jeg gjorde et raskt Google-søk. Noe jeg skulle gjort fra begynnelsen av. Men jeg leste at aceton fjerner sånn her spraylakering. Altså det som er en neglelakkfjerner. Og jeg vet at Mathilde har neglelakkfjerner. Eller jeg mener hun har sagt det, men jeg fant ingenting. Så vi må jo bare prøve det vi har da. Åh, fy faen. Nei. Det blir jo sort på svampen, men jeg kan jo ikke sitte sånn her på hele bordet. Jeg kan jo løpe på butikken og bare kjøpe ned lakkfjerner da. Ta-da! Ta en liten test. Ja! Oh my god! Aceton! Ja, det var en sånn pad. Jeg har jo ikke nok det hele. Det blir jo helt sånn her. Det kan jo ikke være bra. Skal vi prøve å ha en sånn fast spoling da, at jeg tar hele bordet? Jep, så langt kom jeg, og så ble jeg sulten, så nå må jeg lage meg middag. Så jeg får vurdere å kjøpe en til flaske etterpå. Men det stinker i hele huset, så jeg må åpne alt som går an å åpne. Kommer en fyr i morgen som skal kjøpe senga mi. Jeg får en ganske grei pris for den, så jeg har valgt å selge den. Og så skal jeg kjøpe en som er litt mindre. Fordi jeg vet at hvis jeg, eller når jeg skal flytte, så trenger jeg en litt mindre seng. Men det er bare 20 cm mindre da. Jeg har altså elsket den 1,80 senga mi. Men
For det første, jeg trenger ikke så stor plass. Og for det andre så tar den veldig stor plass. Så 160 mer enn godt nok. Det det kjæresten min har. Jeg må i hvert fall rengjøre den. Fordi at den gavelen har jeg jo satt ut i gangen her. Fordi at den ikke den tar seg det plass. Og så synes jeg ikke det så fint med gavel egentlig. Nå har jeg og Markus vasket og ryddet nesten hele leiligheten, fordi vi har visning i morgen. Altså, vi brukte seriøst en time, tror jeg. Ja, en og en halv. En og en halv, vi var jævlig effektive. Ja, eller jeg brukte nesten en time på det badekarret, faktisk. Men det var bare på de fellesrommene. Vi har også tatt kjøkkenet, badet, hvert vårt soverom. I dag så tok vi bare stua og gangen, og det tok cirka, ja, en time, en og en halv. Og så har jeg kjøpt flyttesker på Klaas Olsø. Det nice, fordi da kan jeg begynne å flytte ting. Jeg håper egentlig ikke han huseieren så streng, fordi da vi flyttet inn, så var det jo definitivt ikke vasket her, og det var jo ting i alle skuffer og skap, nesten. Eller sånn oppi her. Der hadde ikke rørt engang. Ingenting av det der vårt, det ligger der fra forrige. Ja, nå oppe på boden nå var det masse greier, og så vi får bare krysse fingrene for at de lar det gå. Ok, så nå klokka 8:30, og ting stengt, ikke sant? Med tanke på at det visning i morgen, så har vi jo et lite problem. Jeg vet ikke om dere husker det her. Sug og svelg, god helg, hashtag kongla 2014, Nelly var her, køm. Hva det som står her? Kondomer for pyser. Så vi jo litt sånn, ok, skal vi bare la det være sånn? Fordi vi har ikke maling, vi har ikke malingsfjerner, de hadde ikke det på Klaas Olsson. Nei vel, hva gjør vi da? Det helt mørkt her nå, fordi at det har vært noen og ringt på døra her sånn 100 ganger. Og banka, bam, bam. Og jeg har vært så redd, og jeg sjekker alle de varslene mine, sånn, det kjæresten min, det noen venner som plutselig på døra? Nei, jeg får ikke noe melding. Så jeg står jo her sånn i speilet, og så kan man, hvis jeg gjør litt sånn her, så kan man liksom se at det sånn siluett av et menneske der, og jeg får jo helt pekkeren. Men det har vært stille nå i en times tid. Men ja, jeg kjøpte jo disse flyttekassene i sted, fordi jeg hadde tenkt til å begynne å pakke litt smått, og jeg har fremdeles planer om det. Men jeg fikk så sinnssykt lyst på sjokolade. Jeg spiser jo veldig, veldig sjelden godteri. Men jeg har mensen til helgen. Og det tirsdag i dag. Jeg skal få det på fredag. Så det jo kanskje derfor disse cravingene her begynner. Så jeg må bare stikke på butikken og kjøpe sjokolade. Jeg har hatt lyst på det i en times tid, så jeg har ikke turt å gå ut. Fordi det har vært folk utover døra mi. Som jeg ikke vet hvem er. Jeg hater at det hemmer meg så mye. Jeg skulle ønske jeg bare kunne liksom... Hallo, kan du slutte å banke på døra mi? Jeg forventer ingen. Men sånn jeg jo bare i drømmene mine. Plutselig så hørte jeg bilen til kjæresten min utenfor, og han kom og hadde... Han hadde maling hjemme hos seg, så han kjørte helt hit og ga meg det og en pensel. Så nå får jeg malt den jævla stigen. Jeg så redd for å søle. Herregud, jeg kommer til å ta 100 år da. Thank you.
Jeg var så sinnssykt stresset for det jeg skal rydde, fordi Mathilde har ikke så veldig mye greier, og jeg har hatt veldig mye greier. Så mens vi har sittet og sett på Skal vi danse her på Victoriapressen, så har jeg stått og pakket hele tiden, og Mathilde har ikke pakket noen ting, og nå er det jeg som leder! Fuck a bitch! Hva synes du om at vi ikke skal bo sammen? Jeg er veldig fysisk, jeg tenker på det. Jeg synes det veldig trist. Au! Nei, det gjorde ikke vondt. Jeg tråkket på den spissen der under foten. Jeg trøkket den under foten min. Nei! Hallo! Jeg vil ikke mer. Jeg fikk jo merke. Ser du ikke merke? Jo, men litt. Skal vi se. Nei! Men du har sånn teg. Det her er ikke min. Det er sånn turmedalje. Jeg tror jeg skal gå rundt med den her i morgen når vi pakker. Ja, så kan du bare... Når vi flytter så tror folk at det er rundt i nattesekken som bærer. Vi har en sånn pute, ja. Vi har fått tak i veldig, veldig mange som skal hjelpe oss å bære i morgen. Nesten så mange at jeg og Mathilde slipper å bære. Vi har virkelig fått alt det eier inni her nå. Ole har vært en reddende engel her, som... Ada! Men du har plikten, du og Markus har plikten fordi vi bor sammen. Men Ole er hangover, og er en engel, ja. Ja, og veldig snitt. Hvem i helvete er du? Er dere klar? Ja. Åh, du er sterk! Ja, vi må ned igjen. Men du må, da må du ikke bremse, for da kommer jeg til å fyke av meg. Nei, jeg gjør sånn her. Åh, oh, Gud! Det var skikkelig gøy! Åh, nå er vi ferdig! Ja. Ganske tynt her nå. Det er jo søndag i dag, og vi har jo leiligheten frem til onsdag, så jeg og Mathilde skal sove inne på rommet hennes, eller vi tenkte for hun har madrass som hun egentlig skal kaste, som vi sover på til onsdag. Så vi tenkte vi kanskje skulle dra ut i stua. Så skal vi bare, vet ikke, bestille mye digg mat og se film og vaske her i 3 dager. Så jeg tror det kan være ganske digg. Det må føles feil å flytte herfra. Vi bor liksom, eller ja, vi bor jo ikke noe lenger, men vi bor liksom midt i Bogstadveien. Det er liksom, det går ikke an å få det mer sentralt, liksom. Åh, vi har fått nye naboer da, over her, som bråker ekstremt mye og dunker, og det rister i veggene her. Ikke kødd. Så det er kanskje litt greit å flytte. Så, ja, jeg skal bo hos kjæresten min, og så skal Mathilde bo hos sin kjæreste. Fordi vi fant jo aldri noe. Ble det jo bare sånn da. Men det er liksom ståa i Oslo nå for tiden. For de som liksom har fått med seg litt, det er jo at det er veldig vanskelig å få seg leiligheter. Det er mange studenter som ikke får studert i Oslo fordi de ikke finner steder å bo. Og det har vært leiligheter jeg har skrevet på, som er 3 roms, liksom med 2 soverom og sånn, til 18.000. Som er liksom, hei, hei, jeg vil gjerne komme og se på visning. Kan betale 500 kroner mer, 1000 kroner mer hvis det er. Øker sjansene våre, fordi vi vet at det er vanskelig å få seg leiligheter nå. Og så får man ikke noe svar på et par dager. Og så plutselig så får man svar. Hei, ja, når vil du komme på visning? Vet du hva den leiligheten gikk fra? Den gikk fra 18.000 til 25.000. Og så så jeg på, så jeg bare, hæ? Denne kostet jo 18.000. Og så blar jeg ned på annonsen, og så står det endret for 3 minutter siden. Så jeg synes det er ekstremt trist. Jeg skjønner jo at det føles bra å kunne presse prisene litt og tjene litt mer i måneden når du har en leilighet som kan leies ut. Men stakkars, det er jo ingen yngre som får seg et sted å bo. 7.000 kroner mer. Nei. Jeg har sjukt leiepriser i Oslo. Kom der, jeg kommer meg ikke tilbake til Oslo. Nei. Hallo. Klokka er 3:30. Det er mandag 29. august i dag. Mathilde er straks ferdig på jobb. Jeg har hatt en litt lat morgen i dag, fordi gårsdagen var veldig overveldende. Jeg er veldig sliten, og var veldig sliten i går. Etter jeg filmet sist, så endte det opp med at jeg og Mathilde bestilte litt mat, og så satt vi og så på Funky Fan. Og så kom Camilla etter hvert, i den 11-tiden, eller noe, og så sov vi her.
Camilla måtte videre I dag på noen greier, og Mathilde hadde jobb. Hun har tatt seg fri morgen og på onsdag, fordi da skal vi vaske og rydde her. Vi tenkte at vi skulle begynne litt smått I dag, egentlig, sånn at vi bare får mindre å gjøre. Så jeg og Mathilde tenkte at vi I hvert fall skulle prøve å ta hvert vårt rom, og så eventuelt sette hennes madrasser I stua. Vi skulle egentlig gjøre det I går, men så droppet vi det. Den kommoden der bestemte jeg meg for å selge I går, selv om jeg egentlig ikke hadde så lyst. Men det var fordi at hun skulle hjelpe oss I går, hadde ikke så god tid. Og så tenkte jeg at, ja ja, skal vi bare selge den, sa jeg mens vi drev og bært den I gangen her. For jeg fikk så dårlig samvittighet for at jeg tok av tiden hennes, for hun var egentlig her for å hjelpe Mathilde. Men så sa Mathilde sånn, nei, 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 men hun vil hjelpe. Nei, det ikke noe problem. Ja, jeg har noen dager til før jeg skal flytte. Kanskje jeg får solgt litt mer, så slipper jeg å måtte liksom dra I boden for å hente ut ting. Ellers så det bare det som ligger her bak, som Mathilde sitt, som vi skal fikse I morgen. Og så det litt sånn smågreier overalt. Pulten på rommet står igjen da, den skal jeg også selge. Yes! Markus har dratt på jobb, han vasket fra seg litt, så nå, ja, Mathilde tok seg fri fra jobb I dag, så vi kunne fått vasket ut hele leiligheten. Vi fikk også til I morgen, fordi vi litt usikre på om vi faktisk blir ferdig. Vi driver og vasker nå, og det trist. Det trist! Jeg sov hos kjæresten min I natt, og etter han hadde sovnet, så begynte jeg å sånn gråte litt, fordi liksom... Det gikk opp for meg at kanskje jeg og Mathilde aldri skal bo sammen mer, og at vi var veldig sånn impuls. At vi skulle... Og så den sangen I bakgrunnen. Tears in your soul. Så ja, neida. Men det blir sikkert bra, kanskje. Vi skal jo det da. Nei, jeg vil ikke være for deg. Du vil ikke glasse på meg. Som gammel flekk på skjorta mi som fikk dem rassør I meg. Ja, da jeg her. I leiligheten til kjæresten min på ubestemt tid. Jeg brukte hele gårdsdagen på å rydde leiligheten. Til tross for at kjæresten min har to boder. En svær en på loftet og en ganske stor en nede I kjelleren. Jeg ikke ganske stor den da, men så velger han å ha alt han eier her inne I leiligheten som ikke veldig stor. Som for eksempel bare... To søppelsekker med noe som lå I bilen og sånn. Ja, og litt sånn pappesker, fordi det skal jo på boden. Så da kan du bare stå der imens. Jeg bærte veldig mye greier I går. Hadde tenkt å ta litt mer av hans greier også, men jeg orket ikke. Men I hvert fall, det fredag I dag. Kjæresten min har dratt på jobb, og så drar han rett til Trysil sammen med fetteren sin. Jeg har valgt å bli her, fordi jeg har ikke engang pakket ut fra min egen koffert før jeg var med å pakke ned I en annen koffert og dra til Trysil. Orker ikke det. Han får familie der, som lurer, så derfor han drar litt. Men jeg gir ikke det. I stedet så blir jeg her, og jeg prøver å jobbe litt, prøver å klippe litt. Har ikke fått gjort en dritt. Har akkurat vært på butikken, kjørt litt mat. Jeg jo kjent I området her, fordi jeg har jo vært masse hos kjæresten min, ikke sant? Så det ikke noe nytt. Jeg vet hvor butikken jeg vet hvor postkontoret jeg vet hvor ting Så det egentlig ganske greit. Det som ikke greit, jeg hørte bankelyder utenfor vinduet I går, og jeg, altså, klokka var sent, klokka var 12:30, og så stoppet det faen ikke, og kjæresten min bor på Torså, så jeg vant til at det litt bråk, liksom. Og så gir ikke den der dunkelyden seg, så plutselig gjør den det. Og så ble jeg nysgjerrig, og så tittet jeg ut av vinduet, så jeg vet at det to gutter som går oppover sånn her, oppover gata, så går sånn, og så snakker de sammen, og så snur jeg hodet og ser andre veien, Da de dunket ned sidespeilet på bilen til kjæresten min, sånn at det henger bare en sånn tråd, sammen med bilen bak. Og jeg bare, å nei, jeg tror de har ødelagt speilet ditt. Og det var kjempeødelagt, liksom. Det var, altså, det var ikke knust, men det var revet tvers av, liksom, bare, hva faen. Jeg føler aldri det hadde skjedd I bokstavveien. Jo da, det hadde sikkert det. Det var jævlig uheldig. Så jeg vet ikke.
Jeg vet ikke, det her er jo flyttevlogg del 1. Del 2, jeg aner jo ikke. Jeg har jo alle tingene mine på et lager. Aner jo ikke når jeg kommer meg ut og får flyttet i egen leilighet. Mathilde bor jo hos sin kjæreste enn så lenge. Så får vi se om jeg ender opp alene, eller om jeg ender opp med Mathilde om 2 måneder. Vi får se hva jeg gjør. Enn så lenge så er jeg i hvert fall her. Prøver, jeg har en sånn der så sterk følelse av at det alltid er til bry. Så jeg liksom vasket og rydda hele leiligheten hans i går. For ting jeg visste hvor skulle. Fordi jeg har lyst til å føle på en følelse av at jeg ikke er til bry. For det føler jeg for alt jeg gjør. Så jeg håper at den følelsen bare gir seg etter hvert. For det er slitsomt. Så får vi bare se da når vi snakkes i del 2. Men takk for at dere i hvert fall har sett den videoen her. Den ble veldig rotete. Men det har vært like rotete å vite selv hvor jeg skulle bo. Så... Men takk for at dere så videoen, og så snakkes vi i neste. Vet ikke helt hva det vil være enda. Jo, ADHD-DPS-vlogg, tror jeg. Jeg har jo vært her 2 ganger nå, uten at dere har... Jeg har filmet den ene gangen, ikke den andre gangen. Uten at dere har fått vært med på turen, så jeg må jo... Det er jo 3 uker siden eller noe, jeg må jo få ut den videoen, men først flyttevlogg. For det er morsommere å redigere. Ok, ha det!